Välkommen allesammans, hälsa gärna på ankran. Sitter där, extra välkommen. Och så är det välkommen Lukas sätta dig ner. Tusen tack för det, låtsangare. Till vi är bara samtidigt i Europa. Jag ska köra en också kött av er. Och kvällt så får vi att höra Róa Norðoy som sitter där att tala klockan. Det har varit fantastiskt och gott. Glädje mig att höra han. Välkommen Róa. Och välkommen till Teknojsen som är kommande och möte i kvällt. Jag också är först bara att täcka lugga lösningarna i det som kommer hända nu i hela vikna. I morgon så är det morgonmöte och då har vi där vi åkara hjälparpastoren Bikva Olsen, han kommer att tala. Att han är det så dövre till det som har tecknat sig. Och så är det månaden, då är det bönamöte klockan 5, klockan 16. Och torsdagen, bönar där klockan 12. Och så nästa vikskifte så är det en synd blanda för oss män 18 plus. Här är det särskilt gott vi får amanslevo. Och är du här och du är man kan säga allt någon i halvtar plejer säga från 18 till 100 här då i allt det och man kan äldre än det som är välkomna oss nu. Så är det sista för oss att teckna sig i morgon. Det kan man göra i hemmasynne, kälten. Så kommer amanslevo, men annars är det sånt i ungdomsmöte. Og jeg halte det var nøytjan av okkara ungo, eller seitjan nøytjan her alai. De er svør ikke bort nå til en ungdomskonferanse, Youth. Og de kommer å lovtaka av møten neste lærkvalt, de som er her på. Så det var vittnesbord og annet godt. Så til oss det som er av skrån kommande vikna. Og siden som er bibeltid er velkommen at slå opp sammen med mer i Efesusbrevn kapitel 3. Jeg leser noen vers her, og vi fer inn i bønnen. For jeg leser fra vers 14. Det er Paulus som skriver, og det er faktisk en bønn som han skriver her på et. Så lett dere lese. «Tog er til jeg bodde knømøyne for færen, for hånden hever alt som færer og ytre himmelen, og jeg gjør navnsøkt. At han etter rydgjødom med dårdagsøyner skal gjøre tikkun at vi anda hansere styrstjast vi kraft og i innvorstes mennesker tikkere, at Kristus vi trunne skal bygge hjørsten tikkere. Så tid, rådfest og grundfest og kærlighet kunne vi i øtlen inn høyla over å menta fæta, for brøyten, langten, dybten og hatten er, og kjenne kærlighet Kristusar, som styrer på matlan kunnskap, for at det kommer å være fyllt vi alle er fyllin gods. Men honom som er ment til å gjøre morgen alt, lengt ut om det vi bygge eller skilja, etter kraften som i okkom virkar, honom vil dård og samkomne og i Kristi Jesu, gjøkken alle tøyer, i alt og alle over. Amen. Jeg aldri at det er utrolig godt skriftbrott, jeg elsker å se versen, jeg tror det er en sterk bøn som bare handler om at vi skulle komme kjenne godt, og at vi skulle bli styrst i okkar innvorts menneske, og at vi skulle kjenne Kristus, kærlighet hansara, og så enda det så veldig størst ved at han er ment til å kjøre lengt ut om det, og vi vil bygge eller skilje. Han kan gjøre nekk mer enn det, og vi får huske om det i det nå, jeg sa en mynd av netten at da du steg, jeg var ikke gos nekk folk i kø og i havn, jeg slapp inn i power-handelen, den nødvendige handelen som åpnet SMS, altså folk stod om man til KFM og i kø, bare for å slappe inn da, ganske kjøpe noen telt eller en telefon eller noen kvittvarer. Det var ikke som, de stod i kø for å slappe inn, og så var det slett skikkelig fingertast de ville ha, det var avmarsket nøgt, somt var bare 30 av, andre ting var ganske bare 15 av og i sin tilbundna. Og så får jeg bare også med det, men altså god, bort nu, så stender han her, og til ønsken kø, vi stender ikke kø og slipper inn til han. Han teker med øtlen okken, og sen, og her ønsken avmarsket nøgt, vi kunne be til han, vi kunne be akkurat som vi er, vi kunne be akkurat det som vi har av hjertet. Og vi prøver ikke stand ute kaldt i kø og bo etter å slippe inn, men vi kunne komme til han, renne til han, og han teker med oss akkurat som vi er. Så skulle vi ikke få røyse oss nå, så får vi da bia, vi får bia til han som er ment til å gjøre lengt ut om det, og vi bia til skilja etter til kraft som virker i oss. Så la oss bare, la oss inn etter det hjelper ofte, bare lukke av for omstående som man kan bare være mer, man kan si, fokusere over, og bare bia her stå stenter. Du kan bia, hvis du har også som du strys ved, eller ankran som du ikke har bia for, bia gjerne for vi kommer til her stå stenter, og så bia for noen bønner ned, så bare vi ri bønner. Gå Jesus, vi kommer fram for det etter kveld, og vi takker deg for at vi kunne være her, og møte, og takk deg Jesus for at du hyggelig ikke etter hver vi kommer fra, eller hvordan vi er oppvaksen, du dømer oss simpelthen bare etter
Att vi tunne bøtt allt som Herre. Du älskar oss som tunne bøtt och du inte vi skulle komma till tunn rennande ut i en faun i kväll och bara ha ett möte vid det Herre. Jag bara prysar där Jesus för att vi kommer nu ösnen man har löt för en lovsång och tillbjan. Bara lyfta ditt namn upp för och bara tryckva att du är till närvaro och ösnen möter oss Herre. Tack för den bådskap som du lagt Róa hjärta. Låt han bara vi fri med att bära han bådskapen fram och låt oss görs och vara öppen mottagslig. Låt det vara som en god gör här i sagkotten kommer Rói och kan växa upp här och bära avväxt. Prysar där Jesus. Tack Jesus för åkra land så vi kan bygga i. Prys tack för färja land. Tack för åkra lökting, åkra landstörre. Tack för det som styr åkra land till be om att du nöj och till visdom ska vara givet till löv herre. Till att löja till landet, till rätt och löj herre. Jesus, vi tar en sang som Marsten synger för mina skutor herre Jesus. Vi ber om att du ska föra åkra skutor. Du ska föra åkra land Jesus. Till rätt och löj herre. Så att vi kan bara röja stormarna av oss Herre och komma i jöknen Herre, höjskapa Jesus. Be för åkara unga i åkara land Herre, för åkara nästa atterliga Herre. Be om Herre, bid som tryckvandre ska vara vid till avvarska och vara vid till att frälsa och låta ett rydje växa mitt åkara folk Herre. Och Jesu namn, vi ber för att de äldre, de vuxna och de gamla Herre. Vi ber för att alla åldersspelare i åkara landet. Jag ber om Herre att görstunden skulle bli kvökt och vakna och vakt upp till att söka till Jesus som den sanna frälsare Hamsens Herre och som vi alla har bruk för att bodja kom för det och trycka på Herre. Jag ber Jesus för Israelösning välsigna detta land i Herre. Jag ber för jöten Herre. Jag ber om att du ska alltid frälsa dig Herre. Det som inte är frälst Herre. Jag ber om att du ska hjälpa de som styr i landet och styra rätt. Vi visdom i Jesu namn Herre. Så ber jag oss för att de får fyllt och kristna och att höjnen Herre. Jesus det är så näkt kristen som loja fysiskt för sina tryckvare. Som vara punt och plava i Herre och driven Herre. Men det ber ju om Herre att du ska vara vitt om alla kontinenten och alla land och tjån. Här det strujas och här det må offra nägg för sina tryckvare. Vi ber för dem nu Jesu namn Herre. Vi ber för tro på Herre. Vi ber för de missionärer som är ute i fälten Herre. Och ber oss för dem som kunde vara missionärer här så vi där Herre. Ber om att vi skulle vi därför bära bådskapen fram om till Jesus Kristus och Jesu namn. Halleluja. Amen. Så vi är bara standande. Nu får vi in i lovsang och så kommer Rói att tala till er att han.
the reason one has overcome. And for every fear, there's an empty grave. For the reason one has overcome. We will not be moved when the earth is swayed. For the reason one has overcome. And for every fear, there's an empty grave. For the reason one has overcome. Takk, Jesus, at du er så i kveld. Takk at jeg får videre til innebøtten at du er sjokkere feir. Takk, Jesus. Jesus, takk at du er styr. Fyre med vinor mor. Lät ut ljus visa vei av moine fer. Her er jeg, du er små kjær og trygga på
Ta elden om stande stendur du ju idra meg Gegnum djupa skogadalen Ötte sig igen Du stärka mig Du stärka mig Du ständigt fra mig Du ständigt fra
Så var det tjåk. Tack att du är trofast. Thousand stories they think you're alive, but I've heard your tender
roligt då. Nu får jag veta att vi har Róa från mat. Du ska Róa. Ja. Jesus, vi tackar dig för att du är till stigar här i kväll. Tackar dig att du rör oss i kväll. Färg vi ber om åben görs i kväll, hela jämt. Att du räkar in och jag kan liv färg. Du som är konker, du som är herre. Älskar till Jesus. Du älskar jag först. I färger ber till för som mannen, som unga mannen färger. Så sitter här i kväll färger. Som Iva stod i sån här frälsefärger. Han Iva stod i om han är värd i färger. Att leva inför Ashan Tøyna. Att kalla spann tøyt. Men allikevel tror han. Men han vet ikke om han er verd. Du varsk hvor du verst. Du føler etter trustig av brinkning at det er til hele andre som tar seg vidt. Til hele andre som kallar at God elskar til. Og God vil at du skal gänga samman vid honom. God vil at du skal gänga vid honom i nutja løyer til noen liv. Og God vil at i kvöld skal du få fri og i tøyne bardo. Og du først oppleva fri i kvöld. Og tøyen fram etter først oppleva at vi kvöld henne til et vendepunkt. Vi tjøkken hesa bønene som vi er byen for det her på nu. Det er ikke Jekvan som spelar klaveren som er nægget særligt, selv var Nerlusen særlig. Det er ikke Róa som er nægget særligt, men det er alle andre som viskar ut her nu, som er nægget særligt. Lät han tala til tøyne kvöld, og lät han brøyta tøyt liv. Jesu navn. Du kan godt gjøre det til kjenner at han hvis du råd til det, hvis du slipper å prate. Jeg får lete tannbølten i viltøyen. Og jeg kan godt si i øysen til at jeg var ikke hvor du erst. Og til en spuk ut og følte bare pura rålige. Varskoi til god, han er så reelle coolere. Han er øyelig normal. Selv vi ikke til halte han er så reelle onormal. Amen. Amen. Takk Jekvan. Når Jekvan spiller det klaver, kommer det hellig om oss. Takk Jekvan. Du kommer opp at man løter, ja? Vi kan jo stekke i at jeg flow. Følte det ikke det? Fantastiskt at vi er i kveld. Elsker jeg atmosfærene som det taler. Lås oss bøskeren, takk for det. Takk for det uikast til djeva. Takk for tøyene som de bruker venja. Takk for tøyene som de bruker søkja som herrans. Det gjør fantastisk arbeid. God ser til arbeid som de gjør. Og til tøyene som de bruker. Og tid, takk for at det kan være i kveld sammen til å døyla Guds år. Jeg har et evne som øyter den profetiska tjänsten en vision i samkommen i det. Det er et øyelig størst evne, så til å være lysende blanda bom i kveld. Hvis det er ordan. Alt han blanda bomma. Just det. Jeg heter han blanda bom. Jeg vet ikke hvordan tale er han blanda bom. Kanskje mangler til
röda linjerna. Men för att den röda linjen i blanda bom, soker, ja. Näka sött. Så jag hoppas att det är sagt i kväll. Ja. Men jag hoppas att du har en förvantning också. Att du har ett åpent hjärta. Så Gud kan röka in till tog. Ska vi ha det här i kväll? Amen. Ordentligt gott tid. Profeta tjänastan vision än i det? Det enkla sväret ja. Men tyvärr så har vi upplevt den äkta senaste åren att vi har lyckats som försökt hetta öke av omkring hållt. Det kan vara att vi har upplevt att folk har missbrukt detta. Vi har upplevt nekv underliga ting i det profetiska. Vi har upplevt att man kan tala till en amerikansk profet och så få ett profetiskt år. Hade jag hört det? Att det var löjt. Och ett annat som ganska tro på löjten vi profeta tjänastan att det profetiska folket ganska ett lysande örvis. Det är känselborn folk. Det är folk som switchar ting. Det är folk som upplever ting som öliga even naturliga ting. Och tyvärr så man inte alltid då så väl störst så inom gaven. Och det ser ett annat som vid det profetiska folk som till att det då inte alls så väl att undergöra sig samkommer. Undergöra sig lösning. Och tog hever det profetiska folk ofta nu affära i sånne ekne rakon. Och tom samkomna. Det öliga på fram den sig jag vet väl det öliga på fram. Helt några av avlöjningen av kanske att vi samkommelöjare kanske halda lysens atras ner öknen. Jag kan bara vittna fram mig själv att det inte för en 3-4 år så gärna att jag lät upp fyr i häsen i min äkna löve och i min samkom. Det är längst över vi ska inte vara nöjda. Och jag tycker till öliga näck som här det på samma mata. Men i Jesu namn så skulle vi inte att detta ska brötas. Profetiska gavan, profetiska tjänastan en likla tjänast i rike Guds. Apostlatjänastan och profetiska tjänastan till två tjänster som likla tjänster. Det tjänster som bryter jöknen. Ofta har man lust att profeten arkitekteren, men apostlen verskfröjingeren. Profeten dora suttja det stora bojlade, han dora tecknade ut, och så skall aposteln komma lena någon och få det till verkliga. Men det är områdande att vi då ser att dessa tjänsterna samman. Och måtte Gud komma vid sin visdom och bygga det upp i vårt land. Det är ett sikve att vårt land hever en profetiska apostoliska tjänster. Ikke bare for vårt egna land, men utiver vårt land. Og Gud vi gjøre noen ting, og flytta noen ting i sånne økene. Og tog vi den touch til neste år nå, det er spennende, det suttje. Hvordan dette for å flytta seg. Men det krever vi grunnt og feste oss i årgods. Det profetiska folket må underkjøve seg. Lære lyttene. Lære fylke etter løsle. Lære at underkjøve seg samkom. Lære seg at tjene i samkom. Og nummer 2, kanskje tjene nummer 8. Så må 8 kvart profetisk år alltid
Være grunda av årgods. Ikke profetisk år som ikke er grunda i årgods. Sannløy. Det profetiska falske må være grunda i året Guds. Jeg yngst at det profetiska falske var godfrøyngar. Hvor tog det gjør det at man slipper undan ødlund og de dumme feilene som ofte han vil gjørst i det profetiska. Ok, nu har vi så rätt sänkrarna det. Men hvis vi läser låt oss ta året touchen och lycka här Arne är in i Habakuk. Klina då är. Det lustigt är snär. Året touchen nuch acha. Ongen profetasjon vittlest falske av løy. Ongen profetasjon vittlest falske av løy. Det ikke rettelig alvorligt? Det jo medallig alvorligt. Tui profetiska tjänsten som områdande, tui profetiska tjänsten hjälper Guds fölke att halda sig av rättare löj. Hicku tjocken gamla testamentet hos profetarna virskal. Hicku står amen till ta ju ursälva färja löj så kallar det innatra löj. Profetarna tar finne uppenberingar av himlen. Og børet det til Guds folk. Profetene tar brot i tjøkkenen så at nærværet Guds kunne flua ut til folket. Vi tar 3 slå av profeter som jeg sier nå blander på meg. Vi tar Nabi profeter. Vi tar Róa profeter. Og så har vi et Hosea-profeter. Nabi-profeter typisk unge-profeter. Det kommer ut sånne profetiske tjenester. Ok, jeg vet ikke om nære profeter i førre. La meg lykke å si at her først. Jeg vet ikke om nære profeter i førre. Kanskje at det nære. Men det folk som mangler her dit. Og ikke har vi gang og råpar ok, det skal nok sløye som jeg sier. Til et høylakall hvis du vil være profeter. Men minst til det, hvis du vil være ute i tjenas, så skal du tøtja 1000 dager. Du en annan trobløys til at du profetiska følelsen stoltløysen, som så rævlig kraftig. Og en vanlig kjølsbull at benchen ikke har vært hørter, benchen ikke har vært satter. Og tog det, man ofte just gjør det profetiske folket kommer i sånne flokka, at splittar rent, tog man arbeider ut fra økta så nekv. Man arbeider så nekv ut fra økta. Hva helder han og med? Gjør det han noe godt? Hvor slipper jeg ikke å tale? Hvor slipper jeg ikke å være låsangs? Hvor skal jeg være på møteverster? Hvor jeg hekta, hvor jeg hatta? Jeg har vi hekt og hekt, jeg vil hatt og hatta. Nå kanskje er det nek som strøyes vi akkurat hatta, men profetiska følelse strøyes utrolig nekv vi akkurat hatta. Hvor sier jeg akkurat dette nå? Hva er det? Blanda på. Nabi-profeter unge profeter. Det typisk bryet, og det tjøkkenbrottsprofeter. Det tjøkkenbrott. Låsangar typisk øyne virka. Selv om ikke alle låsangsløyere profeter, så det typisk profetisk folk. Og la meg lykke understryke at det god ikke at vi alle skulle være profetisk folk. Om ikke at alle skulle være profetisk folk.
Og typisk låsanger virka i nabi, tjøknumbrotstjenest. Vi sutja der unge profetene i gammalsmentet, der byrja typisk her, tjøknumbrotstjenest. Djevo en ung profet eller en unga profetin i en mikrofon, han skreier tætje ned, eller han skreier tætje ned. Nærvær Guds, hun kommer, boom, så løs. Man mørste nesten inn i halsen. Typisk et tekno på en unga profet, en unga profetinne, som har kanskje katt, som ikke kommer inn i seg katt, men som kattla. Det neste Róa profetene. Det strategiske profetene. Tar kom inn i en samkomme, eller der. Det kunne mestja tørven i samkommen. Det kunne mestja hvordan man skal bytja samkommen. Ølige, jeg sier, arkitektene. Ølige strategiske, hvordan det skal flyta seg inn i land til dem. Eller man kan hava, eller hvordan samkommen skal flyta seg strategisk, ølige strategisk folk. Og så har vi Hosea-profetene. Til det underlig. Det de som lever øljene Ezekiel. Klokkedømme på en Hosea-profet. Han serverer i sjøvnen, jeg sier. Ølja visuelt folkeslig. Så ikke ønklar. Typisk Hosea-profetene arbeider øljene nekv uttøy. Hvor en eldre profeter Samuel? Ølja strategiske profeter. Han flyter, hvordan alt landet skal flyte seg. Han får åpenberinger. Og så det tre andre ting der profetiske folk, eller profeter som visst til profetiske tjenest. Til kunnskaperår, til visdomsår, og så det profetiske år. Og vi mangler det her. Ikke bare førre, men vi så ikke at det en tendens i Skandinavia, i Europa, at vi mangler til aspektet i det profetiske. At profetera. At profetera til at du tåser inn i fremtiden. Du tåser inn i fremtiden. At visdomsår i en støve. At du tåser inn i støvene som du stod i. En samkommer i. Og du løser opp. Og kunnskaper og evangelister arbeider som nekvit i. Til at det kan suttja at Bjørk finner sjuker, eller at man får en kunnskap om nega som ikke at vita. Til kunnskaper og. Ok? Så det hesa trunnsja funksjoner der profetiska folk i. Og til øyelig avverst, til høyla undervisningar, men vi slipper lukka tog. Det som vil i kvöldtid, til å utfordra tykkun öll, om du kallar av være profet eller profetinna, eller ikke, så kommer vi öll flyta okkur ut i profetiska. Vi öll kommer høyra fra Gud. Er ikke fantastisk? Jakob spør 4 sier, Gud ber okkur komma nær, så kan han dreie seg nær av dere. Han ikke er vidt skulle høyre hans herre rødt. Han lønges etter å kunne tale til dere. Øk sommer. Høyre til rødt gods. Høyre til rødt gods. Gud vil at du skal høyre hans herre rødt. Det gjør underligt, da. At man kan høyre rødt gods. Det kunne vi. La dere fære så til Habakuk 2:8. Så er 295 og i Viktors omsetning. Vi er så konservative, vi vil holde dere til Viktor. Nei, hun slett ikke gamla som et. Nei, det er noe. Ja. Knapplega så kommer man ut til en flokkene blir konservativ. Ja, det er bare så som aldri. Lustig etter, her 5 liklar i her som kapitlen om at høyre rødt gods. Og hvordan man gjør det.
Og jeg underviser faktisk bare nå i Kares samkomne her som fyrstøy med over. Hvis det er hoa lustaløsende etter så kom det færre inna her til evne som er det tilbyen. Og her kom jeg inn av det profetiske løsenter at høyre rødt gods. Så hvis du vil ha mer djupere ugrønne av som kapitlene i sin versen, så kom det færre her av lusta. Nian av væra må skal i færa og standa av vaktarsteg i munnen. Jeg skal hitja ut og få at vita at han fer at tala i mer. Legg til mestla der. Her er Victor fantastisk. Jeg prøver å hukte nok snakka omsetninger. Her stender bare de fleste omsetninger stender tala vi med. Men Victor har rata hebraiske, så stender tala ui mer. Tala ui mer. Ok, la dere lukka stekke her. Rødt Guds høyrest ikke vi øyrenom fysiskt. Det kan også i til reale skjoldan at det er slag oppenberingen er. Rødt Guds høyrest først og fremst ui okkom. Ui okkom. Han fer at tala ui mer. Trobeløyken til okkom i Vesterhøyven i det er til at vi har bygd okkar håndspeke, okkar filosofi og på opplysningsfilosofi som her øyne av store månene, filosofene sier til jeg hukse tui det karste, ja. Jeg hukse tui Og okkara god frøye er så nekv avvirska av vesterlenskar mentan. Jeg vet halda at vi fæta atlan høymen og til andalega vi høylanen. Men Bibelen sier negan. Til vi hjertanen du trus til frelse. Til ur hjertanen løyve fløyer ur. Og til vi hjertanen her du opplever og høyrer rødt gods. Det fysiska kommer tjøkken egene, tjøkken øyrene, tjøkken nøsene, tjøkken butjen, nei, tjøkken munnen. Ja. Men det andalige. Andaveren oppleves tjøkken hjärsta opp i høtt. Men det fysiska kommer innhentet av det og ned her. Men det andalige oppleves. Det er som det er som er himmelen og det andalige er ikke her. Det er just around the corner. Det er akkurat som en 5 krona du har kroner i platt på en tidlig menn. Ui okko. Og legg til mestjes hvordan Bibelen tåsar om andalige kjensler. Bibelen tåsar om at høyra ved hjertan. Bibelen tåsar om at suttja ved hjertan. Skal få lese skrifter som vottar dette som jeg sier. Kom. Efesos brev 8:16. Minst det vi skulle være grundig i kjennøyt og i året Guds. Hva kom det ned i et? Gløy med min skrifter. Nei, det er bare det. Ja. I skrina. Jesus tror ikke løy. Ble forvirret. Nå har jeg glemt mine bibler. 8:16. Er god Herre okkara Jesus Krist, fægir durdaren skal djeva til kun anda visdoms og oppenberingar til kunnskap om seg og opplysa ei og hjärsta tikkara til at skilja vevnene. Og han hever kallat tikkum til hvordan ryk og durt arver hansar er mittlen hinu høyla. Halleluja. At opplyse ei og hjärsta tikkara.
til tjøknum hjärsta. Att det till Habakuk. Han är bøy. At han får tala og i mer. Hva svær jeg på klæv og munna. Og sier han, og Herren gav meg hes i år til svær. Skriva upp sjånene. Skriva henne a skilja at halvene så hun god at lesa. Tog enn ma sjånen bøy etter tog søyne. Men hon gonger ved skunde med endan og lujer ikke. Hon så dralar boja efter henne. Tog koma skal hon, det skal ikke svidast. 5 ting som vi lærer fra Habakuk. Det første til at han fer opp av værasøy. Han fer innfyr Asjon Guds. Han fer i sitt bønarsted. Vi må for at høyre rødt godstid, så må vi møte gode. Så må vi fære inn i okkara løgne kommer. Så må vi fære inn for Asjon hans herre. Ja, men jeg høyre ikke god. Så må jeg spørre at jeg har til å prøve å fære inn og luste etter. Luste etter god. Legg mest til det som neste som han gjør. Han stekker av. Han stidler seg selv. Og så lustar han etter god. Han hygger. For jeg først å tjeva med god. Vi lever i noen samfella, og noen samtøy. Her det alt og i genger. Da folk gjør skola ting som musikk fra. Da folk leser Bibelen så låsang fra. Det når jeg skriftet inn? Nei, og ja. Hvordan kunne vi høyre god hvis hun ikke gjenker? Hvordan kunne vi høyre stille rødt gods hvis vi ikke luster etter henne? Eneste maten jeg høyre Bjørkfinn vi til at jeg ser med han og luster etter henne. Tås vi han og lyder av hva det skal si. Kan han ikke si av meg. Og det doer vi så utrolig illa. Jeg doer så helt utrolig illa. Jeg har lysindre av hesnere som man kallar nok damp et loksår i meg. Du er ikke binda fri. Du er ikke konstruerende så vel. Men god lærte meg nækka for en halvnær siden da jeg var i USA. Her jeg fikk tøytlist tingene. Og opp det er det at han har 15 minutter til 20 minutter og kvirre. Og han har sier nækka. Da blir jeg i høyre rødgods på en helt særlig nåt. Her han taler. Her han vuster meg ting. Her han oppenberer ting. Og det slår ikke feil. At har vi sett dere nyer, så hører vi den. Og et annet som han sier her, til å skrive nyer. Skrive nyer til som du skiljer talv. Vi glemmer så ofte at jeg skriver nyer til som vi opplever, til som vi hører. Og en av grunnen når vi skulle gjøre det, til så vi kunne fære til dere velløyere og spørre, er det god i høyre? Er det god som jeg høyre? Hva heldet du med dette? Ikke profetisk år kan stande oss annet. Det skulle være 2-3 vittner, for først 8 profetisk år, sier Paulus. Og tog det så området der vi skrev nye, så vi da ble mer sikker i, så kanskje også at, ja, men hva vi ødelen tar negative tanker om. La meg si noen ting. Vi er gode, vi holder andan. Til at holde anden tar seg omgående fordømmende. Holde anden tar seg omgående nyer av til. Hvis du tog først nyer og søker Asjon Guds, og så blir jeg å skrive, og her en rødt sier Bjørkvinner, då dår han inte gott till. Nu måste du ta det samman. Att be mer. Så för jag älskar det mer. Det är god. Hålla anden är alltid liv. Hålla anden lyfter alltid upp.
Mester til at Heilig Anden ikke amener, det skjer som jeg sier. Heilig Anden kommer vi en sorg, så er det sorg som omvending som likter oss opp. Likter oss opp. Til en annen rødt som også taler i livet nok er tid. Til djevelen, og så er det en annen rødt træt til vi selv. Vi skal undra litt. Det tror Paulus sier i 17. Korint 12, at vi skulle taka alla tankarna til fengar og lyttne for Kristus. Vi må lære oss at tjona inn og kjenne når det er god som tåsar, når det er vi som huksa, rationalisera, og når det er en ønde som lever av okkara liv. Kan du døyla et opplevelse som heier? Blanda på maten, og vi køyrer rundt alle mulige steder. Det blir lunch. I ronker reier av ronkstan. Bjørk finner kanskje for å finne han, men det er 2000 løy. Ikke Bjørk finner han når man har løtt. Jeg berges øyelig nekv vi har vanlig kjølspillet. Og gjørst alt mot liv. Øyte for mennesken, øyte ikke for gau nok, øyte for ikke gjøre det godt nok. Så opplevde jeg en nasjon i USA som taler utrolig sterkt til meg. Her god vurst, men jeg skal kjøre den. Jeg gikk over om en brygg, og da jeg kom over om brunnen, så møtte jeg 3 ønklene som tog seg med. Og så sier jeg at han tar tog seg med. Da kom vi kærløyga, da kom vi frie, da kom vi glede. Så sier Heilig Ande med, så kom vi frem til så størst fjall, blir Heilig Ande med genga ned av fjall. Og jeg færre så horester genga ned jøkken etter fjall. Det var sånn trapper ned etter fjall. Knappt jeg ui disse her sjånene som jeg heier. Så høyre jeg også under til jeg. Da kom bare tatt det så jeg er det under alt. Og knappt jeg så hittar jeg til vinstre. Da så ikke en pøyler og kommer sendende i luften. Og jeg lofter pøylen. Og så sier Heilig Ande, Róa, hikk etter pøylen. Hva ser han ut? Og jeg hittar etter honom, så sier vi Heilig Ande, jeg skiljer selv at dette er, så sier han, les. Så står jeg, ikke verd av pøylen. Ikke verd. Så sier Heilig Ande ved meg, Róa, da jeg hittar etter tøylen løyve, så sier det som verden. Så du dekker og blå og krysser. Du er så mot baden. Du er øyn som forteller der at du ikke er svært å komme inn for Asjan Gods. Det er djevelen. Han gjør alle mulige pøyler som han sender. Og hvis vi ikke ordet, så vorste han mer av herklæene framfor meg. Og sier, Róa, lær til ui hese herklæene. Så er du gyrder om lendene. Du verger til et sinn. Og i møte hese svika all opp djevelsens. Men det krevs til at du er ordet. Og så spurte jeg Heilig Ande meg, Róa, er du verdt? Det er et øyelig torsført ting for meg å gjøre at å si at vi er god i her er verdt. Derfor er det øyelig djupt nye med hver jeg for når jeg skal si det. Sier han, du sier det. Og sier Heilig Ande, det er utsikk. Så kom vi opp av, hvis vi skulle tenke på disse sjønene vi er, så kom vi opp av fjallgods. Kom inn for Asjan Gods. Vi har omgatt opplevd ferien til alle for og en sjøen. Jeg har opplevd det bare tverfner med løyve, og en for 18. Den kærløyden som vi opplevd oppi av sånne fjallatoppen og i min sjøen, han brente helt inn i mine bøy.
Det var så djuper kærlighet. Og det var så mildt rødt som taler i. Først kan han si så. Han sier, Rói langest etter at folk mot kommer nian av fjall mot innenfor Asien mine, så jeg kan tale vid deg. Da han sier det, så opplevde jeg en sorg som jeg aldri opplevde i min liv før. Og han sier, Róa, kanst du løye mot folk nian etter fjall? Du er langt så nekv etter du. Tid, jeg vet ikke for at jeg kommer nian etter fjall. Det kan være nekv pøyler. Det kan nok være nekv haft tykkere bøyden og tukt bøyden. Men trygg ikke liknende at du ikke kan. Hvis du veler og reiser deg opp og gjør at du er synd, så er han trofast og rettvis og røtser. Og ta god røtser, så røtser han. Ta god fruer, så fruer han. Ta god setter frelse, så setter han i frelse. Ikke, sier Paulus, kan skilje oss fra kærlighet av Guds. Ta god sier ikke, så mener han ikke. Kærlighet av Guds treta leiser. Utan treiter. Kom ned fjallherrens. Møt gode. Lusta etter. Skulle først ta et skriftsted til langt færen. Og pratikeren lukka visen her at doa at liva og kvirre. Lukas 8:6 så stender det ned her at Johannes døperen var kattlaver, så stender det at han var kattlaver at få gjørstene vendt til goda gjørstene. Og til det så vi tar bruk for tid. Og i en bor en bate så har vi denne kompass. Og den kompassen hun får ut av kaos inn i midten. Og så har man bruk for å kalibrere ratta kompassene. Og til det så vi tar bruk for tid. Vi tar bruk for at ratta okkar kompass inn i midten. Tui at om bor en bate så kommer mer hjerten ombord. Imensk og slæ som avvirskar kompassene. Og det er pura vanligt. Alla kompasser tog vi liv i en fallen høyme til det samme vi vekten der jeg bruk for det, og til det samme vi gjør stråkere til. Og det er det som det profetiske feltet gjør. Hva var Johannes Døyber? Han var en profet, ikke nødt. Det kalibrerer gjørste. Nadja Guds feltet. Det er feltet innenfor Asjan Guds. Men legg til mest sett her som stender i pratikeren 5:8. Jeg får lese til en enskere omsetning. Så jeg halte det siden nok så godt. Øtskilje engst der, hun kan omsette det først. Mot noe med, det kan slett. Det er at hvis man skyld, borte det. Ikke så skjeg, men lysen skjeg. Hva er du slett ikke finne pratikere? Kan det smette? Legg til mest her til, som man sier her. Det er så fantastisk omsett i en New Living Translation. As you enter the house of God, som du styr inn i hus Guds, keep your ears open and your mouth shut. Her vi øyretykkere åpe og munntykkere shot. Sama. Halt munn, sier han faktisk. It's mindless to make offerings to God. Det høyla spittlan. No, jeg vet ikke. At, yeah, whatever.
Don't make rash promises and don't be hasty in bringing matters before God. After all, God is in heaven and you on earth. So let your words be few. Altså, han sier, let være å komme vi til møvel innenfor Guds. Altså, Guds, vi tykker tømme i åren, vi tykker tømme i bønnen. Hallo, Gud altså Guds. Helt han kjenner gjørste tykkere. Helt han kjenner hva der tørver armoren deler. Ta to først inn og en kongas selv. Helt to begynner at snakka lest. Nei, to hei komme inn ved viring. To hei lusta. Mesje det ikke her vi kunne utøse okkar gjørste for Asien Guds. Sjølvande, God byr okken til. Men vi glemmer å tjattne ting. Til at vi kommer innenfor Asien Guds, så skulle vi først og fremst hava åpen øyrer og okkara mo lukka igjen. Så han kan tala sitt år. Så han kan tala sitt år til oss. Vi må lære oss at lusta etter sitt Guds. Måtte jeg hette bare bygd seg mer. Jeg håper til det finner ikke noen bom. Tæt dette til dere. Tæt dette til dere. Lad dere flyte og mer inn i hese tjeneste. I Jesu navn. Lad dere vende dere gjørste til Herren. I Jesu navn. Jekvann han jeg legger ferden ut. Kona for lærbøs nå. Bare holdt stått i 5 minutter eller så her. Jeg gjør den en, jeg må sagt ingolf. Jeg holdt gærlig kveld. Det har ikke vel hvis det er ingolf. Det har ikke vel alltid. Så sagt akkurat noe som heter ingolf. Nei, vi talte dere til Linköping. Det kunne vi bare legge reise oss opp. Og la dere bare åpne dere hjerte. Lägga till mest till det. Kan hända ju townlöker profetisk. Ta gärna. Ta det en rättvis med överständigt att för agentan ner. Så händer det att det slår jag. Det händer samma där Johnny och så spalt igen och följde det. Fantastiskt. Öppna hjärtat tycker jag. God fyrtje och när vi så mänkan glömma sannolikarna till norr. Fyrtje mer god att så mänkan glömma att lusta efter rätt tyn. God det var ett kost till lunch att tala till ett folk och till lunch att tala till lock. Heilige Ande, vi ikke bare tjeva og iver til tøyne kveld, Heilige Ande. Vi ber til om at du taler til oss. Lær oss å lusta, lær oss å høyre. Lær oss å skilja til to som taler, nær du taler. Lær til oss, så Salomon sier, komma inn vi åpne øyren innenfor Asien tøyne. Lær til oss at ikke alltid sier så nekv. Færre tørste for at vi får oppleve en tøyfær
Her vi får uppleva den profetiska rösten i våra land färger. In i hesar samkomne färger, ösne färger. Tack där för losslen i hesar steg färger, för emjuklöjkan som i löven torra färger. För kärlöjkan det häva, för att leva för det gott. Tack där för hesar samkomne god. Som är vid i våra landet. Tack där för vittnesbörden som är Jesu samkommer god. Tack där för tar forsfädrar som har byggt upp färger. Färger att arbeta i etnast i Jesu navn. Inte bara i hekta och nästa ataliv, men fram ut tøyna av Jesu navn. Färger tasta fyrir at det folk som kallat til at genga særlig i hesar tjanasten her i kvöld i det profetiske tjanasten. Gentan som sitter her oppe i omseter, hun hever særlig salvelse i sitt livetid. Det er en profetisk kvinna. Det bara till er kall livet till ett liv. Till vars till kall. Det är inte alltid nämnt att bära kall liv så liv. God känner dina kampar, han känner dina sorger. Han känner dina spurningar. Och han höjer. Men det är också viktigt att vi står att boja. Og leta han virka. Allt til syna tog. Vi tar veit det at du vorst. Jeg vil si at det er til tog at David ble salvaver av ungen Aron. Og han var ikke satter av brøren syna. Men God sa hver han var. God sa hver du erst. Det skal være bare nok for det. Og ta tøyene klar, ta skal du nok trakka ned i dalen og møte filistrar og folk skulle sutja tøyna tjernast i allmett. Det er spesielt at vi tar tver kvinner i hese samkomne. Det er ikke så ofte jeg opplever det i øyne samkomne. Det er spesielt fantastisk. Og hvis det er helt ved søgnet at det som sier, så er Paul ler, og så kan han gjøre mer enn øyrafik. Lusta alltid etter til en løyere. Vær tøymen underkylden. Så det vil jo okkur det beste. Selv om vi talte at det kunne være noe som søgner i vendingsene. Det er arbeid og wisdom. Det er arbeid og wisdom. Bjørkvinner, det er alltid frakt. Frakt av sånn at det er hjerteleg som du lever. Fyr samkom ned. Du er sånn søylerst. Det tror jeg at det bor en hyre ut der. Hvor jeg sier til han, for at prekvar til at det tog omsorga. Fyr i ungdommen leser sammen. Og jeg halte det er suttja tikkum som pærrøysene. Det er røysen så fantastisk og skoter i settikon saman. Jeg gleder meg at suttja hos de fra frida tikkum fram. Minst til det svøret som god er lagt i håndtøyna. Det er svøret som skjer i døgnet. Bruka det. Vi vet at du brukar det. Det er så fantastisk, og jeg synes ikke hvordan bygg vi kom inn,
Tid skulle komme inn, og hvordan tid er i her, hun sitter skjønna der. Det er fantastisk når vi råkner ned for Paula, suttja, sånne kjemper som standa, ungen Aron, klara flyta samkomna fram etter. Inge Bjørn, gjer versk evangelistens. Og det er også fantastisk å søke en evangelist som er undergiven samkomna. Det søker vi det i Inge Bjørn. At evangelister er typisk det samme som profeter, at tar damer så reelle vel at genka ved søgne. Det er ikke utholdende. At vi kunne søke flerfoldige tjenest, femfoldige tjenest og Guds og en samkomne er også spesielt. Det sier bare kapasiteten i disse samkomne. Hva er god ønsker. Det er en apostolskan samkomløyer. Hikkvært han er ikke 8 vi sammen vi ødel nørum. Og en løyer stender unga til ønsom at tid. Han går rundt han. Hikk etter hva det er vikt. Og ikke stedj her. Møyr, lanker, gypse, større. Nå har det finnes jo en hjelper oss pastor som også flyter grenser. Vi gleder meg også når jeg sier låsansjøn så at jeg ikke bare her så samkommer. Det er en kvalitet hit. Drøm er størst. Det er ikke skøft av store drømmer her. God er skapt dere til å skapa. Å flyta grenser. Skrive noe sanger. Tikkere sanger. Fantastisk. Høyla i rettvise god ved det her å tilbe det. Du ber til om at du bare nu bare du flyter det. Ikke, ok, vi kommer til å ta litt her. Hvis du vilt kvöld sier god, jeg vil lusta og høyre til bedre. Jeg vil etter meg. Kan du komme så fram her bare, og så letter jeg knæ. Vi skal lette meg knæ sammen efter røysen. Kunne hvis vi tar på til det, hvis du bare særlig har hatt følet til nægget som kører nå, det kan komme bare så gjøre det. Hør med her at om du kjørst deg frem og legger knø, det er mest ikke det at du ikke vil ta gjøre et gods. Ikke lyst etter som lignende.
Ikke lust etter jeg sier liknende. At du vanlig eller mer sånn det. Du ångte så tås jeg harri bare mer vi har kommet nære til å skjønne et. Jesus, så må komme vidt inn i fjærsjøn tøyne. God, du sørst denne flokken som ligger knøa fremme for fjærsjøn tøyne. Som ikke høyre tøyne rødt. Som ikke at komme ned fjall. Bruka tøy for at høyre søkja tøyne. Jeg ber ikke bare brann skal brenne og gjørs nokkara. Brann skal brenne og gjørs nokkara. Som drever okken inn av knøyene, som drever okken inn for fjærsjøtøyna. Kan vi ta noen elde god inn i okkara liv? Må det være som kjær Jeremias, han sier, rønte lett det være vi taler, men det kunne ikke tog at det brann inn i mine beinon. Må vi kunne vittna som lærersvagnar. Her der søtte, da jeg taler til nokkara, brann til ikke gjørs til nokkara. Lett tøyne rødt. Vi er så verlige for det som folk noen som litt framme god, som tar er oppe i her som fjallene i sjøen, jo opplevd det tøyne rødt, hvordan hun brann inn i munnen og kropp, inn i munnen og bein og god. Alt dette god, for at du skal være artig. Allt detta så vi får ett profetiskt folk så vänder görsten någon tja sankommer folk någon så vänder görsten och tjokar all tjofärger till tøyn. Tillbe till Jesus Kristus. Det tog är svärd. Ära vare ditt navn, du store, høyla og rattvis god. Amen. Takk tid. Takk, Ekvan.